Ikke være med når han ikke var så dreven, sier han. Det var noe med regler. Hva sier reglene om det, Bjørn? Nei, vi har visse regler, skjønner du. Har ikke fått fra deg, du. Hva som må skje? Ja, vi skal kjøre, det kom du skulle kjøre og sånn. Men vi kan høre hva juryen sier! Ja, det gjør jo det. Thank you.